Ja, da må jeg få lov å si meg enig med Samuel, at vi skulle jo så gjerne ha full kirke her i dag, med fest og glede og stemning. Men heldigvis så har vi fått pyntet misjonskirken, så den kan være både innbydende og magisk for deg som ser på. Så vi får fine stunder fremover som adventsmøter allikevel. Ja, i dag har vi besøk av profeten Jesaja. Han sitter der så flott i stolen sin. Og Jesaja, han levde sånn cirka 700-800 år før Jesus ble født. Så vi er jo veldig takknemlige at vi har fått med oss en skuespiller i dag, for da kan andakten levendegjøres litt mer. Så dette blir fint. Jesaja, han var en av de viktigste og største blant profetene i Israel. Og en profet, det var en mann som fikk et helt spesielt kall fra Gud til folket. Og det var, kanskje han kunne få et bilde, han kunne få et syn, men han profeterte da hva som skulle komme til å skje litt langt fremme. Vi blir kjent med profeten Jesaja i det gamle testamentet i Bibelen. Vi vet ikke veldig mye om han likte kjøtt eller om han gikk med gåsativ. Jeg tror vel kanskje ikke det. Men vi vet at han vokste opp i Jerusalem, og at han hadde nær kontakt med kongehuset, og at han ble en veldig gammel mann. Og det er jo vår profet i dag, i den røde stolen, han er veldig gammel. Han sitter godt, og det er nok det beste for han i dag. Egentlig så var profeter, de var litt sånn upopulære mennesker. For de talte ikke alltid det som folket hadde lyst til å høre. For når folk levde litt i synd og litt i opprør, så talte profeten til omvendelse. Jesaja var en veldig frimodig profet. Men det var ikke så veldig lett å være profet i en tid med så stor åndelig nød. Det var mange mennesker som hadde det vondt, tross av at det egentlig var en fin økonomisk tid. Men vi vet jo det, at penger kan ikke løse alt. Men Jesaja-boken, som dagens tekst er ifra, har jo 66 kapitler, så den er lang, men den er spennende, og den er så inspirerende å lese. Den siste delen av boken kalles Trøstens bok, og her blir vi kjent med at Jesaja får syner, får bilder, får profetier om Jesus. Men han bruker ikke ordet Jesus, men han bruker Herrens tjener. Så står det, se min tjener, min utvalgte, i ham har jeg min glede, og jeg har lagt min ånd på han. Altså Herrens tjener, som skulle komme og ta på seg verdens synd og skyld og straff, og han skulle ta på seg alt dette for at vi skulle gå fri. For folket på den tiden, de lengtet, de tørstet, de håpet, og de ventet på en forløser, de ventet på Messias. Tema for adventsmøtene våre i år, det er vi venter på Jesus. Og Jesaja, han hadde slik nød for folket sitt. Han søkte Gud for dem på folkets vegne, for han så at de trengte en frelser. I kapittel 40, vers 3, så står det, «Trøst, trøst mitt folk, sier deres Gud. En røst roper, rydd Herrens vei i ørkenen, jevn ut en vei i ødemarken for vår Gud.» Utrolig, akkurat de samme ordene ble brukt en 700-800 år etterpå, for når vi går til det nye testamentet, og vi da blir kjent med døperen Johannes, Jesu fetter, som ble født noen måneder før Jesus, og var en disippel som viste folk veien til Jesus, han brukte akkurat de samme ordene. Men folket lurte på, hvem er denne Johannes? Så de spurte Johannes, er du Messias? Er du Elia? Er du profeten? Hvem er du? Vi må ha et svar, sa folket. «Hva sier du om deg selv?» sa de.
Og så sier døperen Johannes, «Jeg er en røst som roper i ødemarken.» Det var som han siterte profeten Jeremia. Og så leser vi da Johannes, «Et menneske sto fram, utsendt av Gud. Navnet hans var Johannes. Han kom for å vitne. Han skulle vitne om lyset, så alle skulle komme til tro ved han. Selv så var han ikke lyset, men han skulle vitne om lyset.» Så Johannes skulle peke på Jesus. Man kan nesten se det for seg, at han gjør det helt bokstavlig når han får øye på Jesus som kommer imot han. Og så sier han til disiplene, «Se der Guds lam som bærer bort verdens synd.» Ja, Jesus er kommet til vår jord. Jesus kom og tok all vår skyld, synd og lidelse på seg. Og slik som Jesaja, og slik som Johannes og mange millioner mennesker opp igjennom tiden har vært med på å peke på Jesus, så ønsker vi å gjøre også her fra Misjonskirken. Å være med på denne verdensomspennende innbydelse til alle mennesker som lengter og tørster etter åndelig tilfredsstillelse. Alle kan komme. Alle kan få lov til å ta imot Jesus. Ingen har noen fordeler om man er rik eller er litt langt fremme. Nei. Uansett rase, uansett hvor du bor, uansett din livssituasjon, så kan du få komme og ta imot Jesus. Og en dag så kommer Jesus tilbake for å hente dem som venter på ham, og den som tror på ham. Og vi vil være med. Vi vil være med på å peke på Jesus. For Jesus Kristus er verdens lys, verdens fred, verdens liv, og Gud er vår jubelsang. Så fortsatt god og velsignet adventstid.